Detta är en video om sammansatt text, alltså text och bilder som fungerar samman. För de böckerna du läser, de är väl inte sån? Eller sån? De är sån, hvor bilder och text fungerar samman. I denna videon så ska jag fokusera speciellt på bilder. För se på detta bilde här. Du ser ganska raskt att det är en pipe. Men det står ju också en text där. Och på fransk är det som står här, detta är inte en pipe. Och därmed så blir vi väldigt bevisst på att detta kun är ett bilde av en pipe och inte en verklig pipe. For at du skal kunne tolke bildet, er det viktig at du vet hvordan du skal analysere det. Det første du bør se etter er bildets hovedmotiv. Det er hva øyet ser, det kameraet har satt linsen mot. Her er for eksempel kameraet rettet mot en vakker nyperose. Å forklare hva bildets motiv er kanskje den enkleste oppgaven å svare på, for her forklarer du helt enkelt hva som er på bildet. Når du skal analysere et bilde, kan du starte med å se etter hvilket bildeutsnitt bildet har. Står kameraet langt fra, så er det et panoramabilde. Som her, der ser du at det er et flykrasj i bakgrunnen, og noen som går fra vraket i forgrunnen. Her får du oversikten, og du ser mange detaljer. Går du et hakk nærmere, kommer du tettere på personen, og du ser hvem som er i fokus. Går du enda nærmere til et nærbilde, ser du personen enda klarere, og ofte får vi se hvilke følelser han eller hun har. Det ultranære bildet styrer oppmerksomheten din mot en detalj. På denne måten bestemmer de som står bak kamera hva du skal se. Du kan også analysere hvilken vinkel et bilde har. Man kan nemlig oppnå spesielle effekter ved å la kamera se oppover. Da blir personen i fokus stor og mektig. Lar man kameraet se nedover, så gjør man personen liten og ynkelig. Av og til kan man også sette bildet litt på skrått for å oppnå en viss effekt. Hva som er i forgrunnen og hva som er i bakgrunnen er altså ikke tilfeldig sånn som vi så i dette bildet. Men av og til kan avsenderen også legge til noe i bildet som du knapt legger merke til. Mange fotografer og billedkunstnere er opptatt av at bildet skal være estetisk. Da bruker de teknikker som du kanskje har lært i kunst og håndverk. For eksempel det gyllene snitt, perspektiv og lys og skygge. De komponerer gjerne sine verk for at du skal få en vakker opplevelse, samtidig som de styrer din oppmerksomhet i en spesiell retning. I dette bildet er for eksempel horisonten lagt i det gyllene snitt for å skape en ro og balanse. Du kan også analysere bruken av farger, lys og skygge i et bilde. Se for eksempel på dette bildet her av Rosa Park. Det er bevisst laget i sort-hvitt for å fremstille en verden som er sort-hvit. Skygger kan også brukes til å understreke stemninger. Se her på hvordan de mørke skyggene faller over ansiktet til Humphrey Bogart i filmen Casablanca. Og selvsagt drikker han, for alkohol er ofte ensbetydende med at man ønsker seg bort. Men er det rart han er trist når man ser hvor overjordisk vakker og opplyst Ingrid Bergman er? Og for å være på den sikre siden, så lar man det regne over. Bruk av mørke og lyse farger gjøres også ganske bevisst. Heltene blir fremstilt i lyse og sterke farger, og gjerne i sollys, men skurken er dyster og mørk og gjemt i skyggen. Det er din jobb som tilskuer å tolke bildet. Avsenderen har alltid et ønske om å formidle et budskap. De har et tema for sine bilder, og det er det du skal finne frem til. Det heter seg at et bilde sier mer enn 1000 ord. Se på dette bildet. Det forteller en hel historie om en trist jente som gråter sine bitre tårer. Men hvilken historie? Det kan vi jo ikke vite. Bildene kan gi deg ulike assosiasjoner. Kanskje er hun lei seg fordi en gutt har såret henne. Kanskje noen er død.
eller er hun bare deprimert? De som skaper bilder vet mye om assosiasjoner. De vet for eksempel at dersom de får en folkemengde til å se ut som en maurtue, så skaper det en opplevelse av at her er det trengsel og høy aktivitet. Se på dette bildet. Det kan se ut som en som jobber på et nettbrett. Men hvis vi ser på dette bildet som Michelangelo lagde, så kan vi se at hånden på forrige bilde minner om mannen på dette maleriet. Han som er i kontakt med Gud. Se også på hvordan lyset stråler ut av skjermen på dette bildet. Hva tror du at de som tok dette bildet ville fortelle deg? Hvilke muligheter kan vi få med å bruke teknologi? Du kan tolke dette bildet som det er en som jobber med digitalt verktøy. Eller du kan være litt kritisk og spørre deg selv om dette bildet gir et riktig bilde av virkeligheten. Når du analyserer bildet, så ser du at det formidler mer enn det gjør i første øyekast. I neste film så skal vi se litt på helheten på siden, og hvordan blikket ditt blir styrt i bestemte retninger.